virkelig vil stå fast på at jeg, anser Israel som et veldig åpent samfunn, der man debatterer veldig mange forskjellige ting. Jeg har også lært meg hebraisk etter hvert, så jeg vil si at jeg forstår ganske mye av, det ordskiftet som foregår. Ja, Sissel Wold, har du noen kommentar på det som er sagt så langt? Utover det du sa innledningsvis? Nei, jeg kan ærlig svare på spørsmål, ja. Så da sier jeg noe som folk blir interessert i. Ikke sant. Bjørn, har du noen kommentar på det som Morten Støtten sa her til slutt? Jeg synes det er litt interessant at Morten også nevner terrorisme i såpass liten grad. Vi kan alle gå inn på nettet og sjekke hva israelske soldater sier. Og skyldes det at vi ikke kan gå inn og se hva arabiske mennesker sier. Jeg vil også anbefale at man sjekker denne avtalen som Saudi-Arabia tilbød i 2002. Jeg ser at Clinton for noen dager siden kalte det for heck of a deal. Det er det jo delte meninger om. Men hvis man skal ta inn Saudi-Arabia, så kan man jo da også nevne prins Bandar, som var rådgiver til Arafat under Camp David i 2000, og han sa at hvis du ikke skriver under på denne avtalen, så vil jeg holde deg ansvarlig for alle palestinere som dør fra nå av. Ja, straks hvis man kommentar til det Gabelsen sier, så kan publikum begynne å tegne seg hvis de har noen spørsmål de kan inne med. Bjørn, jeg fikk dessverre ikke tid å snakke om terror, ikke fordi at ikke det er viktig, men jeg synes at okkupasjon og er faktisk en årsak til terror. Det er ikke sånn at palestinerne har begynt å kjempe mot okkupasjon fordi de er antisemitter. Sissel Wold, siste replikk før vi går videre til publikum. Jeg har bare lyst til å si at Israel absolutt er et åpent samfunn, og det hører politiske debatter her som du aldri ville hørt i Norge. For eksempel en justisminister, Tommy Lapid, kalte en annen minister for psykiatrisk tilfelle, du trenger psykiatrisk hjelp, og det haster. Altså, støynivået er veldig høyt, også i Knesset, så hører man folk rope nazi til hverandre, og det er liksom ingen grenser for hva folk kan si i Israel. Så det skal israelerne virkelig ha. Men jeg tenkte på fredsbevegelsen. Jeg synes også Karin Abraham kanskje kunne nevnt, som jeg synes er veldig viktig, altså The Parent Circle. Det er foreldre på begge sider, både israelere og palestinere, eller jøder og arabere, som har dannet en forening, en veldig trist forening. Alle sammen har mistet barn som resultat av konflikten. Også Breaking the Silence selvfølgelig, men også Maxon Watch, som er en gruppe kvinner som jeg har stor respekt for. De drar ut på checkpointene og prøver å se når soldatene er urettferdige mot palestinere, og prøver å gripe inn. Soldatene som står der er selvfølgelig livredde og nervøse, mange av dem. Og den som slipper gjennom en palestiner med, for en lenge siden har vært selvmordsbombere, men kniver eller ikke sant, det er den ene soldatens skyld. Det siste jeg har lyst til å nevne er utviklingen på synet på de som er i fredsbevegelsen. Fordi før så var jo dette en respektert del av det israelske demokratiet. Nå har folk i fredsbevegelsen fått et veldig, veldig dårlig renommé blant vanlige jøder, eller israelere, hva nå enn det er. For Israel er jo veldig, veldig delt inn i mange store grupper med store motsetninger mot hverandre. Men de blir kalt for traitors, de er Arab lovers, de er naive, og det har vært en stor endring, synes jeg, de siste 10 årene. Og det jeg også synes er trist da, for jeg er jo i utgangspunktet glad i Israel. Jeg bare synes at Israel har havnet i store indre problemer nå, og jeg synes at det er trist. Er at for 20 år siden så var det å forlate Israel, flytte til USA, det var noe man ikke gjorde. Man sviktet ikke det sionistiske prosjektet. Mens nå så er det nesten en konkurranse blant folk om å skaffe seg et annet pass, helst et europeisk pass, fordi man føler at et israelsk pass er ikke trygt nok. Man vil ha en trygghet i et gjerne europeisk eller amerikansk pass for å kunne reise. Morten Støtnes, 30 sekunder før vi går videre til første spørsmålet. Ja. Jo, altså man kan, det er ingen tvil om at man kan være frekk i kjeften og kalle hverandre ting i Israel, men jeg er ikke enig med hverken
Abraham eller Sissel Wold om at det er et fullstendig åpent samfunn i alle hensene. Palestina for eksempel er alltid bare en slags mørk, navnløs, ansiktsløs trussel, uansett hvor mange av dem som blir skutt eller drept, så er det bare nummer, mens hvert eneste jødiske individ har en bilde og en familiebakgrunn og alt det der. Når det gjelder språket, bare la meg ta siden har lite tid. Et eksempel på at man ikke kan si alt i det israelske samfunnet. Man har for eksempel fullstendig sluttet å si okkupasjon av Vest. Man har sluttet å si Vestbredden også. Det foregår ikke en okkupasjon av Vestbredden innenfølge det israelske jevne medier. Det heter ikke Vestbredden, det heter territoriene eller Judea og Samaria. De fleste israelere aksepterer ikke, hvis du sier det på TV, kan du bli brutt av. Altså hvis du sier Vestbredden eller okkupasjon. Vestbredden går, men okkupasjon går ikke. Fordi at ifølge den israelske mentaliteten så er det så å si allerede en del av Israel. Man kommer aldri til å oppgi Vestbredden som sådan. Det sa Sissel Wold også, det er helt enig. Sissel, hva skal få en lang siste setning? Kan vi gå videre til første spørsmålet? Jeg er uenig med Morten, for jeg hører ofte ordet kibbutz, altså det er okkupasjon på hebraisk, det hører du på radio og på TV innimellom. Ordet kibbutz er ikke det første ordet du lærer i Israel. Det første ordet jeg lærte var meluim, som betyr repetisjonsøvelse i militæret, så det er ikke et veldig brukt ord, men du hører det. Når det gjelder bilder av selvmordsofre, så er jeg også litt uenig med Morten Strøksnes, fordi tenk hvordan det har vært etter Utøya. Vi er selvfølgelig ikke like opptatt av offre i andre land, og sånn er det også i Israel. Israel er et veldig lite samfunn. Alle kjenner alle, sånn som i Norge. Jeg også kjenner flere som har blitt drept i selvmordsaksjoner. Og det er klart man er seg selv nærmest, så det synes jeg ikke er så rart. Av og til så lager man også store historier om enkelte palestinske eller israelske arabiske offer. Da har jeg noen som har tegnet seg fra publikum. Vi tar tre og tre, så de tre første får straks ordet, så får dere notere i panelet. Først du som sitter der, så tror jeg noterte Line, og så er det en helt bakgrunn der. Vær så god. Dag, for å takke for en interessant debatt. Etter 2. verdenskrig så har regjeringer i forskjellige deler av verden vært konfrontert med om lag 40 millioner flyktninger. Alle disse flyktningene har funnet plass i de respektive vertsland da de bodde og blitt integrert i de landene. Dette gjelder ikke palestinerne. Kan noen i panelet gi en fornuftig forklaring på hvorfor akkurat palestinerne skjebne har opptatt verdenssamfunnet så meget mer enn alle andre folkegrupper som måtte relokeres etter den 2. verdenskrig? Det var da spørsmålet. Så vil jeg bare komme med kommentar til Sissel Wold. Hun kritiserer Netanyahu-regjeringen for høyre vei. Foran hvert valg i Israel så intensiverer Hamas angrepene på Israel, så de får den regjeringen som de selv ønsker. Jeg tror det er helt åpenbart at palestinerne ønsker en høyreorientert regjering i Israel for å øke konfrontasjonen. Og så bare noen ord til Strøknes. Jeg fulgte veldig godt med under Camp David-forhandlingene med president Clinton. Og det er ikke noen myte, men det er heller historisk revisjonisme å forandre det inntrykket som hele verdenspressen hadde den gangen, at Arafat hadde ikke noe annet valg enn å underskrive på en fredsavtale, for Barak hadde gått vesentlig mye lenger enn Knesset hadde gitt ham muligheten til. Men Arafat gikk tilbake til sin administrasjon og kom med en utkraft. Da er det Line, synes jeg. Ja, vær så god. Men takk for innleggene. Jeg lurte på, altså, først skal jeg si, det er jo på mange måter, det er en åpen debatt i Israel. Jeg har vært på debatter der palestinske israelere debatterer om deres situasjon som en minoritet, som ikke blir anerkjent, som mangler masse rettigheter, og man kan diskutere dette. Men det får jo også følger. Og palestinske parlamentarikere har blitt fratatt sin parlamentariske immunitet etter å ha drevet aktivisme. Så du kan si ting, men det får konsekvenser. Men det vi spør Klara Bamsen om, fordi vi har jo masse kontakt med israelsk fredsbevegelse, eller altså ulike sjateringer av dem, og jeg har hørt masse foredrag av de, og de er veldig flinke, for eksempel en fyr fra Betzela, som viser hvordan bosetningene skretter opp og etablerer seg, og forhindrer dannelsen av en palestinsk stat fullstendig.
så spør jeg ham, hvilke reaksjoner får du når du har denne forelesningen i Israel? Og så sier han, jeg har ikke denne forelesningen i Israel. Så når du har snakket med Israels fredsbevegelse, kan du si noe om hvordan de, altså ikke hvordan de føler at de blir misforstått i Norge, men hvordan blir de forstått i det israelske samfunnet, altså inn i Israel? Hva reaksjoner får de fra andre israelere? Takk for det. Siste spørsmål er den helt der nede med gardinen. Vær så god. Snakk høyt. Ja, Tia Aronsen, jeg hadde litt spørsmål. Du nevnte, som jeg har hørt flere ganger, nevnt av Israel, dette med at de kommer til å bli, hvis de får en enstatsløsning, så blir de minoritet i sitt eget land. Ut fra de tallene du nevnte, så er de nødvendigvis en majoritet. Så det stemmer ikke helt. Altså, det er, hvis det er 8 millioner israelere, og er det 4-5 millioner palestinere, du får korrigere tallene som du vil, legg det sammen på hvilken som helst slags måte, du får ikke en majoritet som ikke er jødisk. Og hvis det da er et problem i forhold til det, så har du, eller israelerne, et demokratisk problem. Hvis du skal legge frem at om x antall år, så eventuelt kunne det demografisk forandre seg. Altså det synes jeg er problematisk. Det var det ene spørsmålet, det andre var. Jeg skulle gjerne høre hva du synes burde være løsningen til situasjonen sånn som det er i dag. Litt som ble nevnt, spør du fredsbevegelsen var løsningen, så vet ikke de det. Jeg vil gjerne høre hva du mener er løsningen, og gjerne fra dere andre også. Fordi hvis man da går for en tostatsløsning, som jeg tror veldig mange israelere ønsker, så må du vel også si at apartheid er godt. Og det blir på en måte det tredje spørsmålet. Hva er problemet med å si at israelere, jødiske israelere ønsker apartheid? Ja, det er mange spørsmål som er kommet fra publikum her. Det er fremdeles mulig å tegne seg, men å ta med rundt i panelen. Vi kan starte med Rikses Simon. Ja, om Camp David 2000, det er et eksempel på at det er to narrativer, ikke sant? Det er det som er problemet med denne konflikten. Det er to narrativer, det er mange narrativer hele tiden. Folk velger å tro på det ene, de velger å tro på det andre. Og om for eksempel altså dette med Breaking the Silence og andre som tar med israelere på turen ut i Vestbredden for å se på okkupasjonen og for å se på muren og bosettingene, har jeg vært med på flere ganger og laget reportasjer, og de fleste israelere er ganske sjokkert. De bor rett i nærheten, de bor kanskje bare 40 minutter fra Hebron, som er noe av det mest ekstreme, hvor bosetterne virkelig er ekstreme. Så dette er jo noe som israelere ikke er veldig, veldig interessert i å undersøke selv. Dette er ikke godt stoff i avisene, i pressen. Og det er ikke behagelig å se seg selv i speilet, sånn som Israel er blitt i dag. Når det gjelder flyktningene, det var det jeg egentlig skulle svare på. Det var 600-700 000 palestinere som ble jaget, skråstrek, flyktet, skråstrek, rømte i 1948-krigen. De er nå blitt til mellom 4 og 5 millioner mennesker, ettersom hvordan man ser det. De som har det aller verst er de som bor i flyktningleire i Gaza og i Libanon. Problemet i Libanon for eksempel er at libanesiske myndigheter ikke vil ha dem integrert inn i det libanesiske samfunnet, fordi palestinerne er sunnimuslimer. Da forrykker de balansen mellom kristne og muslimer, og shiar og sunnimuslimer for eksempel. Det flyktningene klamrer seg til, det er FN-resolusjon 194. Jeg mener det er 194, som sier at de har rett til å vende tilbake. De klamrer seg til denne retten. De i Libanon, hvor jeg har vært en del i flyktningleire, de mange der ønsker bare rettigheter til å jobbe og være i Libanon, for det er der de er født. Men de vil ha en kompensasjon, de vil ha en oppreisning. Og jeg har ofte tenkt på det, at hvis israelske myndigheter, israelske folket, hadde sagt at vi anerkjenner deres katastrofe, al-Nakba, så tror jeg at veldig mye skade hadde blitt opprettet, men det er det med at man totalt viskes ut av historien i det opprinnelige Palestina. Jeg tror at det ligger noe sensitivt der. Så det er denne FN-resolusjonen, og ja, det er det jeg tenkte jeg skulle si om. Karin Abraham, så Bjørn Gabrielsen, så Mats Søsnes. Ok, det var litt en del forskjellige spørsmål her. Jeg er ikke helt sikker på hvilket jeg skal svare. Du får ta de du føler du selv etter, og de du har lyst til å svare på. Ja, jeg vil lyst til å svare til Line Katte om den åpne debatten i Israel. Man hadde jo,
du nevner Knesset-medlemmer som har mistet sine rettigheter. Vi har en episode med Hanan Zoabi som deltok i Gaza-flottillene i et forsøk på å bryte blokaden som Israel hadde implementert nettopp for å beskytte israelske sivile. Og jeg tror ikke det noe tvil om at det en veldig stor vilje for å til å smugle våpen inn, og jeg tror også den Palmer-rapporten som har kommet, som kom nå for et par måneder siden, som har gitt en opinion, en juridisk opinion om at den blokaden er legal. Det vil si at man hadde et Knesset-medlem som bidro til å bryte israelsk lov, og til å sette israelske statsborgere i fare. Jeg er ikke helt sikker på, stiller meg veldig, veldig tvilende til om et stortingsmedlem eller et parlamentarisk medlem i et annet land ikke hadde mistet sine rettigheter om det samme hadde skjedd i et annet land. Så jeg tror ikke at man skal se på det som en begrensning på ytringsfriheten. Det tror jeg er en veldig feil måte å se det på. Utfordringen om hvordan det du sier blir mottatt i Israel, hvordan er det Israel-bevegelsen blir oppfattet i Israel? Du nevnte et foredrag som handlet om bosetninger. Jeg tror kanskje man ser ganske annerledes på det i Israel. Man har et perspektiv av bosetningsprosjektet som ikke kommer så veldig mye fram. I Norge i alle fall er det at 80% av alle bosettere bor på mindre enn 5% av landområdet. Det er i bosetningssentra, og som man de aller, eller alle forhandlinger frem til nå vil havne innenfor Israel i et landbytte som man ofte tar høyde for skal være på mindre enn 5% av landområdet. Så jeg tror man ser på det på en veldig annerledes måte i Israel enn i den norske diskursen, i hvert fall at den er litt, og det er kanskje årsaken til at han ikke holder det foredraget i Israel, mens han gjør det her i Norge. Men jeg tror ikke det er noe begrensninger på han ytringsfriheten. Hvis vi også kan si noe kort om spørsmålet der, om hva du tenker løsningen på det her. Det er jo et komplisert spørsmål, og du har liten tid, men du kan jo bare si noe om det. Hva er løsningen på konflikten? Ja. Eller på den fastløste situasjonen som den er i dag? Eller på konflikten? Ja, utfordringen var jo hva er løsningen på den konflikten som er der. Jeg tror løsningen er fredsbevegelsen. Det er veldig, veldig viktig at Israel har en levedyktig fredsbevegelse. Men jeg tror også man har det dilemmaet med at man trakk seg ut fra Gaza-stripa, men man har endt opp med å få mer og mer fordømmelse fra det internasjonale samfunnet, nettopp fordi at man trakk seg ut. Jeg tror en del av løsningen kan være for internasjonale aktører og aktivister å sette mer press på Hamas og på den og stille større spørsmålstegn ved deres motivasjoner for å faktisk gi rom for den israelske fredsbevegelsen til at den faktisk kan kunne leve og vekse. Bjørn Gavelsen. Ja, da var det til deg som hadde spørsmålet om palestinske flyktninger og hvorfor det har blitt så sentralt. Kan jeg tipse om et helt, helt herlig, herlig debatt i VG i 1948 om dette temaet, hvor det er nøyaktig de samme argumentene som trekkes frem i dag. Så det er en helt sånn marerittaktig runddans som har gått siden 1948. Da er det en skribent som sier at det er at de må tilbakeføres, og så en annen skribent som sier at dette er et helt kynisk spill fra arabisk side. Det er også verdt å merke seg at sudetentyskerne og vår nabofolk, karelerne, de har jo svært få talsmenn i kommentariatet. Og så var det denne kommentaren om ordet apartheid ble brukt. Det er jo en herlig, herlig del av den norske debatten. Fredsforbundet har nå landsmøte hvor de snakker om de skal
boykotte Histadrut Rutt, fordi de mener at det en apartheid-bevegelse. Det da den israelske fagforeningen, som kun åpen for israelske jøder. I virkelighetens verden, som noen av oss andre lever i, så har Histadrut Rutt 200 000 arabiske medlemmer, og også i tillegg åpen for fremmedarbeidere. Hvordan kan noe være mindre apartheid enn det? Altså, det noen nivå over dette som den norske fagforeningen har? Det apartheid-sporet må man bare legge dødt. Først en liten kommentar til det som den her nede sa om Camp David. Om hva som myte og ikke myte. Altså, selvfølgelig det snakk om forskjellige narrativer, men det også snakk om fakta. Det ikke sånn for eksempel at Arafat ble tilbudt 95% av Vestbredden ut fra den grønne linjen fra 1967. Jeg skrev bøker om dette. Bill Clinton har skrevet om dette i sin selvbiografi etter han gikk av. Noen som deltok, en som heter Walt Mersheimer, har skrevet en bok om det, pluss en lengre artikkel i New York Review of Books sammen med en som også var der, som heter Hassan Aga. De fikk et, altså i realiteten er snakk om kanskje 80% av Israel kontrollerer en grense, luftrom, vann, det veinettet som de må ha rundt Vestbredden, altså som får Vestbredden til å se ut som en knust glassrute eller noe, fordi at det en sånn kontrollmatrise som legger opp alt normalt liv, eller det vil si Israel kan gjøre det hvis de vil. Jeg vil si også et par ord om Palme-rapporten, for det faktisk ikke sånn at FN har vurdert det slik at blokaden av Gaza er lovlig. Palme-rapporten sier det, men altså, dette skapte jo stort oppstyr i FN-systemet, for alle de ledende FN, altså den juridiske ekspertisen innen FN som vi jobber med dette, er jo helt uenig. Og Palme-rapporten har heller ikke juridisk ekspertise til å ta en sånn, felle en sånn dom eller vurdering. Så fire ledende FN-advokater gikk ut og avfeide dette som helt tatt ut av det blå, at det skulle være en lovlig blokade. Hvis man skal se på denne vurderingen, så må man heller gå til FNs menneskerettighetskommisjon som har vurdert saken, eventuelt Amnesty International, eventuelt andre menneskerettighetsorganisasjoner. Den Palme-rapporten var snarere bestillingsverk fra Ban Ki-moon for å glatte over ting mellom Tyrkia og Israel. Så skal jeg kanskje si noe om hvordan man skal få redde Israel fra den apartheid-situasjonen som man har i dag. De har fullstendig forskjellige standarder på innenfor de okkuperte områdene ut fra etnisitet og rase, da, en klassisk definisjon på apartheid, men også juridisk implementert. Og det er forresten, det LO snakker om, Bjørn, der har du misforstått noe, men det har ikke tid til å ta nå. La meg heller si noe hvordan denne konflikten kan løses. Den kan kun løses hvis man setter press på Israel, eventuelt får satt Israel under internasjonal boykott, sånn som alle land som har vist halvparten så mye forakt for internasjonal lov har blitt behandlet. Man må få konflikten ut av USAs hender. Man kan ikke late som at USA er en megler når den er en part i saken. Så kan man kanskje merke at noe begynner å skje når Israel får bli enda mer isolert. For det å forstå dem ihjel og la dem holde på å okkupere stadig mer land som man skal da ettertid forhandle om etter man har skapt fakta på bakken, vil jo gjøre en tostatsløsning umulig, og mange mener at den er umulig allerede. Da skal Sissel Wold få 30 sekunder, og så skal Bjørn Dahlmest få 30 sekunder, og så har jeg notert to til blant publikum som har tegnet seg, så det kan deres mulighet til å tegne seg, Sissel Wold. 30 sekunder bare. Du har med den siste setningen som er gul. Når Karin Abraham sier at bosettingene bare tar 5% av Vestbredden, så er det helt feil, fordi at muren tar jo alene mellom 8-9% av Vestbredden. Og det er områdene rundt alle bosettingene som jo spiser hele Vestbredden, sånn at palestinerne bare bor i små enklaver, som ikke har kontakt med hverandre når det er satt opp mange checkpoints.
Når det gjelder apartheid, så jo dette en del av den israelske debatten, og det ordet apartheid ble brukt mer og mer nå de siste årene, fordi så mange ikke vet hva Netanyahu vil. Vil han ha alt landet og skape da en slags apartheidstat? Fordi jødene 5,8 millioner i Israel, araberne i hele området, Vestbredden i Israel 4,3 millioner, Gaza 1,5. Så hvis Gaza fremdeles hadde vært under israelsk styre, det jo en diskusjon om Gaza okkupert eller ikke, så hadde det vært nesten likt 5,8 millioner palestinere og 5,8 millioner jøder. Så det jo en av grunnene til at Sharon ga opp Gaza, for at ikke jødene skulle havne i mindretall i det området Israel okkuperer. Men apartheid, det ordet absolutt en del av den israelske debatten, og bare for å avslutte med en setning. Alon Liel, Israels tidligere ambassadør til Sør-Afrika, han den som hver eneste fredag kommer til Sheikh Jarrah og har plakater mot apartheid. Han sier, jeg vet hva apartheid når jeg ser det. Vi på vei mot apartheid nå. Og han var nettopp tidligere direktør for det israelske utenriksdepartementet, så dette et ord som brukes. Ja. Ja, bare kjapt siden vi tidligere nevnte resolusjon 194, som man da klamrer seg til, løftet om å kunne komme tilbake. Den formulert slik at man skal kunne komme tilbake og leve i fred med sine naboer. Denne resolusjon 194 forkastet av den arabiske liga, den forkastet av PLO. Delvis på grunn av begrepet leve i fred med sine naboer. Dette partnerne for fred. Da det Lars Gule som har tegnet seg, og så har jeg også notert seg at de her fremme også har tegnet seg. Det delvis mulighet til å tegne seg, men det går fort. Vær så god. En kommentar til Bjørn Gabrielsen først, og dette kunne vi nok diskutert mye, men jeg synes jo det underlig å omtale en kritisk bevegelse i et demokratisk samfunn som en femtekolonne. Det noe med å slå an en tone i en diskusjon om et åpent samfunn, som faktisk begrenser åpenheten i det åpne samfunnet. Og det relevant i forhold til en diskusjon om Israel. For der det ikke bare slik at det en del begrensninger som følger av, så å si, politiske normer eller sedvane, men man har faktisk militær sensur i Israel, en sensur som gjør at når politikere skriver sine memoarer, så blir de sensurert i Israel. Det nok å minne om Rabins egen biografi. Da den kom ut, så kunne han ikke ta med at han hadde vært med på den etniske fordrivelsen av 50 000 palestinere fra Ramle og Lydda i 1948. Dette var for sensitivt. Det var fortsatt en militær hemmelighet i Israel flere tiår etter at det hadde skjedd. Det måtte altså ut i USA først, så kunne israelske medier informere om dette tilbake i Israel. Men like viktig, eller kanskje viktigere, nettopp disse premissene for det israelske samfunnet. For en del år tilbake, det var etter at Oslo-prosessen hadde begynt, så var det en dialogkonferanse her i Oslo, hvor jeg fikk anledning til å stille daværende vise riksadvokat i Israel spørsmålet: hvorfor har dere ikke sivile ekteskap? Hvorfor kan ikke en muslim gifte seg med en jøde i Israel? Så ser han på meg og sier, men det vil jo være en trussel mot statens sikkerhet. Det intet stort krav om sivile institusjoner, sivile ekteskapsmuligheter, et ordinært borgerlig samfunn i Israel, fordi den jødiske identiteten står over alt annet, og den innebærer en systematisk diskriminering av ikke-jøder. Spørsmålet hvorfor kan ikke flyktningene komme tilbake? Hvorfor disse særbehandlet i det internasjonale samfunn? De ikke det. De har ikke noen spesiell status. FN opererer ikke med dual standards, men enhver situasjon ulik. Og denne resolusjon 134, den gir rett til å vende tilbake eller å få kompensasjon. Dette folkerett. Og så sier man, ja, men dette må man likevel kunne forhandle om. Ja, og det vil man. Men hvorfor det slik at 4 millioner palestinere med åpenbare moralske, historiske og juridiske rettigheter til tilbakevending ikke skal få det, mens enhver jøde har rett til å vende tilbake? Sette sin fot på Israels jord og si jeg vil bli statsborger og få det innvilget. Det dette som det uakseptable
i en kjempemessig forskjellsbehandling av to folkegrupper. Det er dette som innebærer systematisk diskriminering. Ellers har jeg noen kommentarer også til Abrahams bok. Det skal jeg få komme tilbake til i en anmeldelse i Minerva på nett. Ok, da er det deg, vær så god. Ja, jeg har et spørsmål til Sissel Wold. Hvorfor er du så faktisk fientlig innstilt til russiske jeder i Israel? Og du snakker usannheter. Det har blitt undersøkt sosiologisk og flere feltforskning på dette området at russiske immigranter utfolder seg på veldig forskjellige nivåer. Veldig forskjellige. De er selvfølgelig ekstremister, og Avigdor Lieberman er ikke gjenspeilende på den gjennomsnittet. Først og fremst, de utfolder seg på vitenskapelig område, først og fremst, og økonomisk. Og politisk, det er hele spektret fra høyre til venstre. Jeg er veldig glad at det er så mange meninger om Camp David-avtale. Det er avhengig hvilke bøker man løser. Men det er ubestridet sannhet, til og med bekreftet av Sabek Arakat. Yasser Arafat nærmest. Jeg vet ikke om jeg uttaler hans navn. Han bekreftet at i Camp David de hadde alle muligheter og mest generøse tilbud noen ganger de hadde hatt helt fra Camp David-avtalen. Det vil si mellom daværende Begin-regjering han er død nå, i Egypten, hva heter han? Sadat. Nemlig. Det var så lenge siden at jeg nesten... Så jeg synes at først og fremst vi må se på saken fra premissene som gjelder, og ikke drive med sånn kanskje. Det er ubestridt sannhet at der var det avgjørende momentum for eventuell fredsavtale mellom Israel og Palestina. Da, takk for meg. Siste innlegg fra publikum, det blir jeg til Erna Flamme. Vær så god. Mitt navn er Kristoffer Skagen. Jeg møtte første gang debatten om Palestina og Israel hjemme med mine foreldre. Og jeg synes egentlig det ble for mye, så jeg ramlet veldig ut av det. Jeg klarte ikke å... Det blir for komplekst. Det blir for langt unna. Og så tenkte jeg at jeg skulle komme hit i dag, for det var sånn interessant. Har du en utfordring eller kommentar til publikum? Så kjør på. Jeg synes det fikk en historisk serie på NRK for ikke så lenge siden. Av en nederlandsk journalist som brakte de historiske hendelsene ned på individnivå. Og gjennom det så klarte han å vise at krig og faenskap, det setter i oss i generasjoner. Og jeg synes det, jeg ønsker å berømme deg som ung, jeg ser på deg som ung, at du sier at det er et åpent samfunn. For jeg tror også det er viktig å anerkjenne det. Jeg oppfatter det med dessverre dere kaller meg dum og uopplyst, men debatten dere fremfører, den er på et sånt nivå at de unge menneskene som skal leve med det dere bestemmer, de klarer ikke å følge med. Dere holder for mye tilbake, så jeg ønsker rett og slett å berømme deg for at du sier noe som jeg trenger å høre, som generasjoner som skal drive fredsbevegelsen videre trenger å høre, for at dere får det. Men da tar vi med oss det komplimentet til oss og mange. Og så går vi videre i en oppsummering. Klokken nærmer seg halv ti, som jeg lovte at vi skal være ferdig. Vi kan starte med Sissel Wold. Du har fått noen utfordringer blant annet om russiske jøder. Jeg har ikke noe mot russiske jøder. Slett ikke. Jeg bare sier at jeg er ikke aktiv i fredsbevegelsen. Jeg vet, jeg husker da de russiske jødene kom, for da var jeg i Israel. De har reddet helsesektoren i Israel. Det var mangel på leger og helsepersonell da de kom. De har reddet og bidratt til Israels kjempe IT-boom. Israel er en av verdens beste IT-land, og det er det som gjør at Israel blant annet har en god økonomi, blant annet. Hver gang jeg hadde problemer med PC-en min, så ringte jeg til helpdesk, Besek, og da fikk jeg hjelp av en russisk jøde. Jeg har ikke sagt at det er noe galt med dem, jeg bare sier at de har brakt landets tyngdepunkt til høyre. Og igjen, ikke sånn, litt sånn, det er så forgiftet alt som har med denne konflikten å gjøre. Og etter fire år som journalist der nede, og så mye pepper, ikke sant? For du får kjeft
hele tiden, og personlig, og det å rydde. Jeg intervjuer israelere hele tiden, og så får jeg av og til kritikk for jeg har intervjuet feil israelere. Og jeg prøver å bringe frem forskjellige aspekter av Israel, for Israel er så sammensatt. Så uansett hva man sier, så er det feil for noen, for det finnes så mange narrativer. Men det er en interessant konflikt, og vi får ikke sagt halvparten av det vi burde her. Karen Abba. Lars Gule snakker om apartheid. Snakker du inn i mikrofonen? Som sagt, som Bjørn Gabrielsen også sier, så synes jeg at det er noe som ganske på sidelinje av diskusjonen. Poenget med opprettelsen av Israel er at den skal være en nasjonalstat, for en jødisk nasjonalstat, og har veldig lite med religion i seg selv å gjøre. Det har med de fleste jødene ser på seg selv som et folk, og ikke som en religiøs gruppe. Og at jøder rundt omkring i verden har en særrett til en jødisk nasjonalstat, en særrett til å kunne immigrere, for eksempel, til den nasjonalstaten. Det er helt på linje med en armensk nasjonalstat, for eksempel, der armenere fra rundt omkring i hele verden har lov til å immigrere. Så det ser vi, ja, på sidelinje. Morten Støknes, jeg ser da, notert en god del, du kan si noe av det. Jo, forskjell på Armenia og Israel er at armenerne har et territorium som ikke bosatt eller kolonisert på noen annens bekostning. Og altså, jøder er jo fra alle mulige slags steder i verden, og de har ikke lik genetikk som er folks sånn sett eller historie. Alle de sporene har jo sin egen historie og sin egen kultur, så å si. Det er religion som gjør en jøde til en jøde, pluss da at du har en jødisk mor, men den er jo ikke fra samme folk, sånn sett i tradisjonell forstand, som vi vanlig snakker om folk. Så det er et par ord om dette, retten må vende tilbake. Alle vet jo at man ikke skal la 4-5 millioner palestinere og palestinske flyktninger tilbake til Israel. Palestinerne vet jo godt det selv. Det eneste de ber om nå, trygger om nå, er en litt sånn symbolsk, en liten symbolsk gruppe, bare for at man kan få det som, altså det vil være mulig å få til noe uten at noen hundre eller et par tusen fikk det, bare som en slags plaster på såret, så det er. Dette vet jo også alle arabiske land. I 1948 erklærte Israel å henge til på egen hånd, og året etter fikk de USA sin, og resten av verdenssamfunnet sin, aksept til å bli en selvstendig stat. Nå driver de sammen med USA og reiser rundt hele verden som torpedoer for å nekte palestinerne å bli en stat. Grunnen til dette er for at de frykter da FN-sporet med noe. Det vil bety at de kan bli holdt ansvarlig i krigsforbryterdomstolen i Haag, noe det burde vært etter mitt syn. Men det vil også bety en stor symbolsk seier for palestinerne naturligvis å få denne anerkjennelsen. Men det er jager på tide at de får det nå 62 år senere. Og da ikke må sitte der og vente på generøse gaver fra noen som har absolutt all makt over deres liv, nemlig den israelske hæren og de israelske politikerne. Det er et flertall blant regjeringspartiene, medlemmer av regjeringspartiene i Knesset nå, er faktisk for, et flertall av disse er for en fullstendig annektering av Vestbredden. Det vil innebære at blant annet at israelsk lov blir gyldig der. Det ville vært en fordel for mange palestinere, fordi det er temmelig lovløse tilstander i dag, og de har null beskyttelse. Det er det de må håpe å få ved å få sin egen stat. En siste liten kommentar til dette med Camp David. Du har feil. Bjørn Andersen. Det er fullt mulig å ta på. Nå er det Bjørn Gabelsen. Du fikk blant annet noen utfordringer for å la skole om dette med apartheid. Ja, jeg er litt sånn forbauset over
hvordan man av og til behandler Israel som om det var et helt vakuum, og som om de var omgitt bare av, av fredsønskende mennesker. Lars Gules engasjement for sivilt ekteskap i Israel er rørende, men Ahmadiyya-muslimer i palestinske områder kan ikke gifte seg en gang med hverandre. Det er et dødsstraff for å selge jord til jøder. I den staten som skal etableres, så skal flyktningene ikke få fulle statsborgerrettigheter, og statsborgerskap skal være rasebestemt. Kritikk av Israel når det ikke følges av en kritikk eller en vurdering av situasjonen for øvrig, blir veldig pussig. Ja, men det gjør det. Det er en urimelig tilbakemelding, fordi min kritikk av arabiske regimer er akkurat like konsekvent som kritikken av Israel. Ja, da begynner man å nærme oss slutten, og da tenkte jeg at jeg skulle gi Karen Abraham anledning til å si noen ord helt til slutt, som med gratulasjoner med ny bok, så kan du si det du har lyst til å si de siste minutter. Ja, nei, jeg håper i alle fall at, men jeg håper at boka kan bidra til en mer pluralistisk debatt, et mer pluralistisk ordskifte i Israel. Jeg gir deg god mye. Før applausen bryter løs, så har jeg lyst til å si et par ting. Det er at panelet skal selvfølgelig få en flaske vin for at de kom her denne måneden. Så skal de også få en bok som Svita har gitt ut, som heter Konservatisme. Jeg skal ikke si at det er en del av løsningen eller problemet på Israel-Palestina-konflikten, men det er i hvert fall veldig mange tekster der som helt sikkert kommer bra med. Tusen takk til panelet, tusen takk til publikum.